Hallo, hallo, alle sammen. Dette er Snippy, og velkommen tilbake igjen til FIFA 20. I dag skal vi ta og fortsette å spille kamper. Vi skal ta og fortsette å stjele spillere, fordi at dette laget her, det er ganske så dårlig. Vi har Rooney, så er litt god, men resten av laget er forferdelig dårlig, som trenger noen nye spillere. Så forhåpentligvis så klarer vi å stjele noen bra spillere til dette laget her. Og det første vi skal gjøre i denne episoden her, det er å stjele en spiller, fordi at dette laget her, det møtte jeg i siste episode. Og det var de aller, aller fleste som mente at jeg bør ta og stjele Team of the Season Buffon. Og der hjemme selvfølgelig, vi tar og stjeler Buffon. En veldig bra keeper, en liten rater, han spiller på Juventus. Utrolig viktig tror jeg at vi får en bra keeper inn i laget, fordi at det gjør at han kan ta og redde en god del av de sjansene som motstanderne får. Og jeg har tatt og byttet litt om på dette laget her. Jeg har tatt en brottspiller som midtstopper, rett og slett fordi at Buffon skal få litt bedre kjemi. Nå har han ny kjemi, Katera eller brottspiller. Han er ikke så veldig bra en brottspiller, men jeg tror det er en ganske så smart ting å gjøre, fordi at nå får Buffon ny kjemi, og da blir han fantastisk på å kan redde alle skuddene som motstanderen tar på å komme med. Men uansett, nå tror jeg det er på tide at vi går inn i den første kampen. Ja, og da ser det ut som jeg finner den første motstanderen, så får jeg håpe at han har i hvert fall litt gode spillere, sånn at vi kan få tak i en bra spiller. Det hadde jo vært fint. Ok, skal vi se hvordan han har. Spennende. Åh, herlighet. Dette her er et fantastisk bra lag. Team til season De Bruyne, team til season Müller. Dette kommer til å bli en veldig tøff kamp, og forhåpentligvis klarer jeg å vinne kampen sånn at vi får tak i en av disse spillene her. Det hadde vært fantastisk bra. Jeg kan drille på meg. Åh, kom igjen, ta han nå, ta han! Åh, herlighet, Buffon, tusen takk. Åh, kom igjen, han er alt for rask. Jeg tar han nå! Åh, Buffon, tusen takk. Fy søren. Ja, bra, kom igjen. Nei, er det mulig? Søren meg! Buffon, ta han! Nei! Åh, herlighet! Ja, det ligger under 1-0. Ja, kom! Herlighet! Er det mulig? 2-0. Det er helt umulig å stoppe han. Han er så bra spiller at forsvaret mitt tar resten til en sjanse. Åh, irriterende. Veldig irriterende. Ok, nå. Rooney. Kom igjen. Denne skår du på. Åh, søren av det. Nesten ball. Åh, ja da. Kom igjen. Det er bra. Gå. Ja, det er mål. Kom igjen. Ja da, det er mål. Åh, det er nydelig. Kan det være Rudnevs? Helst ikke Rudnevs. Åh, kom igjen, ta han. Åh, Buffon. Fy søren, det er utrolig vanskelig å spille mot denne. Nei. Åh, kom igjen, ta han. Oi. Livsfarlig. Ja, og da er første gang ferdig, og dette her gikk fantastisk dårlig for meg. Slit utrolig masse med å bryte ned laget, fordi at han har såpass utrolig bra spillere på laget sitt. Så dette kan bli veldig vanskelig, men jeg må bare prøve å gjøre det bedre i andre gang. Ok, kom igjen nå. Oi. Herlig. Åh, kom igjen. Åh, Buffon. Tusen takk. Ta han nå, ta han! Herlig, hva er det forsvaret mitt er på med? De er jo helt idioter hele gjengen. Åh, dette... Ja, det er bra. Ja. Der er kampen ferdig, selvfølgelig. Åh, det var tap. Veldig kjedelig tap dette her. 3-1. Ja, og da er første kampen ferdig, og jeg tapte 3-1. Buffon, han var
Han var egentlig ganske bra, men det var et par situasjoner der han gjorde det litt dårlig, ellers gjorde han en del veldig bra redninger. Men å lage et spilt mot det var jo fantastisk bra, og det er veldig vanskelig for å forsvare meg mot å lage det. Og se her folkens, se alle spillene Major kan ta og velge. Alle de gode spillene mot sannelaget, men det er å ta en av de to dårligste på mot sannelaget siden vi tappte kampen. Og siden vi skal ta og spille to kamper denne personen her, så velger jeg den første spilleren, og det er denne spilleren her, Juno Sovic, sentral midtbanespiller, Team of the Season. Han ser faktisk ganske så bra ut, så jeg tror at han kommer til å bli en voldsom oppgradering på midtbanen min. Så da ser laget mitt sånn ut. Jeg har tatt og byttet litt om på midtstopperen igjen. Han har bronse midtstopperen, han har jeg rett og slett satt ut av laget. Buffon, han har ikke bra kjemi nå dessverre. Men jeg tror at det er litt smartere sånn, fordi at vi trenger noe bra midtstopper på laget. Ok, da er det klart for den andre kampen i denne episoden her. Spiller mot Underdogs, skal vi se hva lag han har. Om det er noen spillere her vi kan ta og stjele. Oi, se her, veldig bra lag. Team of the Season, Martinez kan være ganske grei å stjele. Aguero, veldig grei å stjele han faktisk. Jadio Touré, han kan være bra å stjele. David Luiz, kanskje vi trenger midtstopper. Quadrado, veldig bra spiller han også, så det er veldig masse bra spillere her på det laget som jeg kan ta og stjele, så dette her tror jeg blir veldig spennende. Oi, oi, David Luiz vet du. Ops, du får han, tusen takk. Nei, det er bra. Ja, da, kom igjen, kom igjen, kom igjen. Åh, Rooney! Ja, mål, mål, Rooney! Åh, han er så fantastisk bra til å skyte av en Rooney. Ja, da, 1-0. Det er bra. Åh, veldig bra start på kampen. Ja, det er bra, kom igjen. Nydelig, tilbake til keeper. Altså, jeg vet ikke hva jeg skal si i motstander, fordi at de er egentlig ikke noe god. Jeg får veldig masse rom fremme på henne, sånn som du ser her. Jeg har jo all verden med rom. Kom igjen nå. Så jeg er veldig usikker på hvor god motstanderen egentlig er. Ja, nydelig. Kom igjen nå. Og det blir en mål. Kom igjen, Rooney. Nei, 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 nei. Søren, oi. Kom igjen, ta han! Ta han da! Oi, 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 stor sjanse. Åh, nei, nei, nei. Åh, wow. Martinez, han er fantastisk. Ja, nei! Hæ? Hvordan klarer du å skyte den barnen der utenfor? Er det mulig? Oi, oi, oi. Få vekk, få vekk. Ja, og da er første gang ferdig, og jeg føler at jeg har ganske grei kontroll på denne kampen her, men motstanderen min har veldig, veldig masse bra spillere, så jeg er nødt til å være veldig kjerpet i andre gang for å vinne denne kampen her. Åh, straffe. Ok, hvor har du tenkt å skyte, min gode venn? Til høyre, tror jeg. Nei, satt den midt i mål. Søren, oi. Åh, det var det 1-1. Veldig kjedelig. Ja da, kom igjen. Åh, Afelai, kom igjen. Åh, det er straffe, straffe, ja da. Åh, Afelai, han er så fantastisk bra. Straffe til meg, ja da. Nå kan jeg ta og gå opp i ledelsen. Kom igjen, Rooney. Den her klarer du å sette. Yes, nydelig. 1-2. Det er bra. Nå er jeg i hvert fall i ledelsen igjen. Men Rooney, tusen takk skal du ha. Åh! Hva skuld. Åh, kom igjen, ta han. Åh, tusen takk, Buffon. Haha, Buffon. Åh, kom igjen. Ja da. Åh, det må... Nei! Ikke ta han utenfor da. Oi, oi, oi. Åh, Buffon, tusen takk. Det er bra. Ja da, kom igjen nå. Det var, nei, det var ikke. Ja da, der er det mål. 1-3, 1-3 til meg. Denne kampen her, den er punktert, og jeg kommer til å vinne.
Ja, og der er endelig kampen ferdig, og jeg vant denne kampen her 1-3. Wayne Rooney, tusen takk, han var fantastisk bra i denne kampen her. Og se her, Wayne Rooney, alle tre målene mine skåret han. Veldig bra, veldig bra. Veldig fornøyd med denne kampen her. Ja, og da er den siste kampen i denne episoden her ferdig, og heldigvis så klarte vi å vinne denne kampen her. Det betyr at vi kan ta og stjele hva spiller vi vil fra motstanderlaget. Og det er veldig bra fordi at som du ser på dette laget her, så har vi en del posisjoner der det er fryktelig dårlige spillere. Så vi trenger å stjele noen bedre spillere for å få dette laget her litt bedre. Så det er så det må ta å gjøre, det må gå inn i kommentarene. Skriv opp den spilleren du vil at jeg skal ta og stjele til neste episode. Og den spilleren som får flest kommentarer til neste episode, han kommer jeg til å stjele da. Så skriv opp den spilleren du vil at jeg skal ta og stjele, og så tar vi og snakkes i neste episode. Ha det bra.